Ja, klar? Ja, klar. Oh! Det var bra, så går allting bra. Skal jeg trimme for deg, eller? Altså... Den var ikke noe god fly. Jeg var bare all over. Og jeg vet... Det er egentlig ikke sånn at jeg fikk en hel med. Da kommer det en bedre, da. Vil opp, dra gassen litt fram. Nå er du på vei. Kommer du mot oss? Ja. Oh.